Tusen takk. Da neste taler Morten Asmundsen, og deretter Elisabeth Sire. Vær så god. Takk, ærede landsmøte, dirigenter. Etter valget i 2015 fikk vi mange unge folkevalgte inn i by- og kommunestyrer. Og etter den tiden så er det kommunestruktur som har vært den store debatten. Mange har jobbet aktivt for, mens Senterpartiet har jobbet aktivt mot. På kryss og tvers av landet vårt har unge representanter tatt til orde for en kommunestruktur for fremtiden. De som ikke har vært så begeistret er ordførere i mindre kommuner, ja, og Senterpartiet. Et parti som har vesentlig flere ordførere enn oppslutning. Det som er mest frustrerende er lokalpolitikere som ikke tar et standpunkt. Partier som går til valg på vi vil at folket skal bestemme gjennom en folkeavstemning. Det høres kanskje fint og flott ut, men er det egentlig sånn at innbyggerne i en kommune bryr seg om kommunegrenser? Det har vært folkeavstemninger i en rekke kommuner. Fellesnevneren er lav valgdeltakelse. I noen kommuner så lavt som 17%. I Stavanger var deltakelsen 25%. Og i Sandnes, hvor alle er imot, der var valgdeltagelsen 30. Dette vitner om at innbyggerne ikke bryr seg om kommunegrensene. De bryr seg om det tjenestetilbudet de får, om barnehageplasser, en verdig eldreomsorg og en skole som ser elevene. Tidligere kommunalminister Gunnar Berge sa det ganske godt i Stavanger bystyre. Vi kan ikke ha en nasjonal kommunereform basert på lokal frivillighet. Man må se det som er best for regionene, for kommunene og for innbyggerne, selv om det måtte bety tvang. Takk for meg.